Alle i dette feltet, og det Thor. Det greit, da får vi teppelagt hele korridoren her, og kan gjøre akkurat som vi vil. Nå får vi se hvilke utslag det gir når Thorvald Fossli går med feste. Diagonal her. Mens Ola staker selvfølgelig. Det et lite usikkerhetsmoment der. Det fem som staker og en som går med feste. Skal mannen med feste vinne slik han gjorde i semifinalen? Det har vært litt usikre mange av løpere og smører og sånn i forkant her, for det snøkonsistensen ikke god. Det løst, det vondt å ha feste på skia, det vondt å feste på stavene. Får ikke noe luke her. Ola Wiggen Hattestad oppe på en fin andreplass på baksiden av Thorvald Fossli når stakepartiet kommer. Og det typisk at Northug omtrent i den posisjonen. Den hadde han strengt talt også når han vant her for tre år siden, men han kom på flaten etterpå. En plass bedre enn i semifinalen. Finnågen Krog som ligger bakerst. Han kan bare følge Northug der når Petter går ut kanskje på flate nummer to. Se opp for Kriukov på tredje, og Baptiste Kriukov gikk jo veldig fort på slutten av semifinalen. Kriukov satte litt ny standard på stakinga, sånn han staka i 2013 og et par sesonger der. Krog starter kjøret, så gikk Grå ut. Og Ola, det kommer betyr, Ola. Det betyr at Petter kom veldig lett opp til Ola Wiggen Hattestad, men holdt seg innersporet. Så prøver Baptiste Grå en annen variant enn her da. Ja, sjelden har jeg sett Northug komme så billig opp mot teten fra en ganske dårlig posisjon. Nå kommer den veldig avgjørende lang flate. Her må man posisjonere seg. Ja, det har Ola Wiggen Hattestad skjønt. Han skyter fart utover strekka her. Du ser de andre sliter veldig. Det ikke så mye de har. De går nesten bondspiker her. Og verst det for Thorvald Fossli med feste på skyene. Han mister feltet. Ja. Hvor mange kan han hente inn på oppløpet? Han kan hente fort en 20-30 meter i hvert fall. Du taper så mye i stakinga med feste under skia. Han skal jo passere fem mann. Det ikke sikkert han får et ledig spor en gang oppover oppløpet nå. Ja, men det ikke så langt fram da. Ola Wiggen Hattestad, så Northug slår til. Faller nesten der oppe, Finnågen Krog. Det trøbbel for sånn dere må gå helt ut av sporet. Da tar de hvert sitt spor nå, så har han ikke et ledig spor her. Thorvald Fossli, da får han trøbbel. Men Ola fikk trøbbel med Northug på oppløpet i Drammen. Ola Wiggen Hattestad skal han få sin revansje på Petter Northug. Og russer nå. Kriukov er der også. Ja, det voldsomme stakere som ligger bak den gamle mester. Ola Wiggen Hattestad med en håpløs sesonginnledning. Skal ha kroner med seier. Kriukov så kommer det Kriukov. Han kommer voldsomt. Han tar tetten. Han slår knockout på Hattestad. Knockout på Northug. Tar sin andre seier i Stockholm. Etter en elendig sesong så den olympiske mester og verdensmester tilbake med et smell. Og vi hadde fire nordmenn i finalen, men så kom olympiamester og verdensmester og lurte oss igjen. Nikita Kriukov. Ja, han har en vinnerskalle når det først fungerer det så voldsomt. Kanskje han verdens beste til å stake fortsatt da, Kriukov, når han har helsa i orden. Ja, teknisk så løser han det meste nå. Er fysikken også på plass? Ja, det mange som mener han har den beste staketeknikken av alle i verden. Det har til og med Petter Northug sagt. Og Kriukov vant altså tilbake i 2010 og vinner igjen seks år etter. Hattestad får sin revansje på Northug, men det holdt ikke mot Kriukov. Nei. Han vinner ikke i Stockholm, han er nær Ola Wiggen Hattestad, men akkurat i Stockholm det vanskelig for han å vinne. Og de fem som skal i dette feltet, og det Thor. Det greit, da får vi teppelagt hele korridoren her, og kan gjøre akkurat som vi vil. Får vi se hvilke utslag det gir når Thorvald Fossli går med feste. Diagonal her. Mens Ola staker selvfølgelig. Det et lite usikkerhetsmoment der. Det fem som staker og en som går med feste. Skal mannen med feste vinne slik han gjorde i semifinalen? Det har vært litt usikre mange av løpere og smører og sånn i forkant her, for snøkonsistensen ikke god. Det løst, det vondt å ha feste på skia, det vondt å feste på stavene. Får ikke noe luke her. Ola Wiggen Hattestad oppe på en fin andreplass på baksiden av Thorvald Fossli når stakepartiet kommer. Og det typisk at Northug omtrent i den posisjonen. Den hadde han strengt talt også når han vant her for tre år siden, men han kom på flaten etterpå. En plass bedre enn i semifinalen. Finnågen Krog som ligger bakerst. Han kan bare følge Northug der når Petter går ut kanskje på flate nummer to. Se opp for Kriukov på tredje, og Baptiste Kriukov gikk jo veldig fort på slutten av semifinalen. Kriukov satte litt ny standard på stakinga, sånn han staka i 2013 og et par sesonger der. Krog starter kjøret, så gikk Grå ut. Og Ola, kommer betyr, Ola. Det betyr at Petter kom veldig lett opp til Ola Wiggen Hattestad, men holdt seg innersporet. Så prøver Baptiste Grå en annen variant enn her da.
Ja, sjelden har jeg sett Norte komme så billig opp mot teten fra en ganske dårlig posisjon. Nå kommer den veldig avgjørende lang flate. Her må man posisjonere seg. Ja, det har Ola Wigen Hattestad skjønt. Han skyter fart utover strekka her. Vi ser de andre sliter veldig. Det ikke så mye de har. De går nesten bondspiker her. Og verst det for Thorvald Fossli med feste på skyene. Han mister feltet. Ja, hvor mange kan han hente inn i påpløpet? Ja, han kan hente fort en 20-30 meter i hvert fall. Du taper så mye i stakingen med feste under skia. Han skal jo passere fem mann. Det ikke sikkert han får et ledig spor en gang oppover oppløpet nå. Ja, men det ikke så langt fram da. Ola Wigen Hattestad, så Northug slår til. Faller nesten der oppe, Finnhagen Krog. Det trøbler for Sondre med å gå helt ut av sporet. Da tar de hvert sitt spor nå, så har han ikke et ledig spor her. Thorvald Fosse, da får han trøbbel. Men Ola fikk trøbbel med Northug på oppløpet i Drammen. Ola Wigen Hattestad skal han få sin revansje på Petter Northug. Og russer nå. Krok og fæl her også. Ja, det voldsomme stakere som ligger bak den gamle mester. Ola Wigen Hattestad med en håpløs sesonginnledning. Arusen! Krok og fæl! Så kommer Krok og fæl! Han kommer voldsomt! Han tar tetten! Han slår knockout på Hattestad! Knockout på Northug! Tar sin andre seier i Stockholm! Etter en elendig sesong så den olympiske mester og verdensmester tilbake med et smell! Og vi hadde fire nordmenn i finalen, men så kom olympiamester og verdensmester og lurte oss igjen, Nikita Krok og fæl! Ja, han har en vinnerskalle når det først fungerer det så voldsomt. Kanskje han verdens beste til å stake fortsatt da, Krokov, når han har helsa i orden. Ja, teknisk så løser han det meste nå. Fysikken også på plass.